kjenner. Hvordan er det mulig å kombinere et liv som fotballproff med tungt rusmisbruk? Vi har besøk av tidligere landslagsproff Klaus Lundekvam, som skal fortelle sin sterke historie. Velkommen hit. Takk, takk. Du har jo beskrevet denne perioden i livet ditt som å falle ned i et sort hull. Hvordan begynte det? Så det var kokain og svart hull og familien og Southampton og kokain. Du nevner kokain. Hvordan har det seg at en landslagsprofesjonell begynner med kokain? Så det var vodka og tonic og vodka cranberry, vodka fizz, Tom Collins og Flaming Lamborghini. Så i tillegg til altså da kokain, så var det alkohol inne i bildet, men det jeg lurer på er, hva var det som holdt deg oppe i denne perioden? Og tyrkeshots, det likte jeg godt, det var... Så det holdt deg oppe? Det var, kan du utdype det noe nærmere? Det er enkelt, det den svenske grensen. Da har Pepe Bolsa en mixmaster. Kom og delte din sterke historie med oss, Klaus Lundekvam.